Ok. Så vi har sett at hvis vi har et sirkulært område, f.eks. den skiva her med radius 1, og ønsker å beskrive den ved polarkoordinater, så er det ganske greit. Vi har da at vinkelen mellom X-aksen og den linja her, den må gå fra 0 til 2 pi. Da har vi gått rundt hele sirkelen. I tillegg så må R-en, altså avstanden fra Orgo, ut til et punkt. Det må gå fra null og ut til den røde sirkelen, som er en sirkel med radius 1. Så det må gå fra null og ut til 1. Og hvis vi gjør det, så, så får vi beskrivd hele den sirkulære skiva her. Sånn som det. Og så lenge det sirkulære området har et senter i orgo, så vil beskrivelsen ved polarkoordinater bli ganske intuitiv. Men, hvis jeg tar og begynner å flytte på den sirkelen Slik at skiva har et senter i I f.eks. ylik 1 Da blir det plutselig ikke så enkelt. For det første så ser vi her at hva r-en skal gå ut til, det vil avhenge av vinkelen. Har vi f.eks. den vinkelen her, så skal r-en gå fra null ut hit. Er vi her oppe, så skal den gå fra null opp hit. så Det er jo en lengre avstand. Og Er vi på pi halve, så skal vi gå fra null og opp hit, på to her oppe. Så vi ser her at hva R-en skal stoppe på, det vil avhenge av, av vinkelen. Og for å prøve å beskrive det området her, så kan vi starte med å, prøve å se på ligninga for den røde sirkelen, altså ytterpunktet der R-en skal stoppe. Så vi kan, jo, vi kan jo bare fjerne den her, for nå skal vi beskrive et nytt område. Men vi kan jo starte med bare å se på den ligninga. Så det er en sirkel med radius 1 og senter i y lik 1. Så det blir da x i andre pluss y minus 1 i andre. Og det skal være lik 1. Da er vi på den røde sirkelen her. Ok Her kan vi jo bare gange ut. Så vi får x i andre pluss y i andre minus 2y pluss 1. Og det skal være like 1. Og hvis vi flytter over, så får vi x i andre pluss y i andre minus 2y. Trekker vi fra én på hver side, så forsvinner enerne. Så vi står igjen da med det her. Likner. Og hvis vi nå setter inn for polarkoordinater, da har vi at X-en, det er R ganger kosinus til teta. Y-en, det er R ganger sinus til teta. Og i tillegg så har vi at X i andre pluss Y i andre, det kommer til å bli R i andre og Det er jo veldig greit, for her har vi x i andre pluss y i andre. Så det som står her, det blir r i andre. Og så får vi da minus to Kan vi sette inn for y. Da tar vi r sinus til teta. Så det blir r sinus til teta. Og det skal være lik null. Ok, hvis vi tar og faktoriserer ut en r her Da får vi r, så parentes r minus to sinus til theta, Og det skal være lik null. Og her ser vi at vi har to løsninger. Én løsning her, det er hvis R er lik null, r er lik null, Det vil jo si Det er jo det punktet her nede. Det er jo en del av sirkelen. Men den andre løsninga, det er at det, det som står inni parentesen her, er lik null. Og det som står inni her, det er null hvis R er lik to sinus sinuster tetta. Lik to sinus til Teta. Og to sinus til Teta, det er da den sirkelen her. Så hvis Teta er lik null, da får vi sinus til null, som er null. Da er vi på R lik null. Det er jo her nede. Og hvis Teta er lik f.eks. pi halve, da skal vi være her. Da ser vi at sinus til pi halve, det blir én. Så da står det R lik to. Og det er jo tilfellet, for her oppe Her oppe har vi jo R lik 2. Så vi ser her at R-en starter alltid i null, og så stopper den på den røde sirkelen. Altså den stopper på to sinus til tetta. I tillegg så vil vinkelen starte på null, og så vil den gå Helt rundt hit. Så vi skal ikke gå helt bort her som jeg peker nå, men vi skal gå sånn som det her. Og da ser vi at vinkelen starter på null, og så går den helt rundt her til, til da pi, eller 180 grader. Så vi skal ikke være ned her, ser vi. Her er ikke sirkelen. Så, vi så vinkelen vår, den skal starte på null og gå til pi. Så teta den går fra null og til nå bare Pi. Da kan vi inkludere Pi òg. Mens R-en den starter på null og så går den ut til den røde sirkelen, som er to sinus til Teta. Så R-en den starter på null. Og så går den ut til to sinus til Teta. Og der har vi i polarkoordinater beskrevet det området her. Og vi kan jo prøve en annen sirkel òg. Hadde f.eks. sirkelen vært her nede, da hadde vi hatt senter i x lik 1. Vi kan jo se hvordan området hadde blitt da. Da hadde vi fått da hadde Vi fått, vi kan gå litt ned hit. Da hadde vi hatt at ligninga for sirkelen, det er x minus 1 i andre, For nå er senteret i X lik 1, pluss Y i andre. Og der er fortsatt en sirkel med radius 1. Og den lignende her det beskriver nå den røde, den røde sirkelen her. Hvis vi gjør akkurat samme som i stad, så får vi her X i andre minus 2 X pluss 1. Pluss Y i andre lik 1. Igjen trekker vi fra 1 på begge sider, så står det her X i andre minus 2 X pluss Y i andre. Og det skal være lik 0, når vi har trukket fra 1 på begge sider. Setter vi inn på polarkoordinater, så ser vi at det står fortsatt X i andre pluss Y i andre. Så det blir R i andre. Og så blir det da minus 2 og X-en Det var R-kosnus. Så det blir R. Kosinus til teta. Og det skal være lik null. Her kan vi gjøre det samme, vi faktoriserer ut, så vi får da R, r minus to kosinus til teta. Da ser vi at vi får to løsninger. R lik null, det, det er jo det punktet her. Og vi får R lik to til Og det blir den røde sirkelen her. Så hvis vi skal beskrive det området her, den skiva her, så får vi da at det blir alle punkter, teta her Hvor nå ser vi at tetaen, den kan ikke gå, skal Vi se, ser nå at det nå går ikke tettaen fra null til pi. Nå skal vi ikke være her borte. Nå skal vi ha den vinkelen her opp hit. Og siden vi starter her nede, så kan vi jo si at det her er minus pi halve. Og så ender vi her oppe på pi halve. Så fra minus pi halve til pi halve. Og R-en den går da fra null og ut til den røde sirkelen. Altså fra null til to kosinus til teta. Så vinkelen nå Den går fra minus Pi halve til Pi halve, mens R-en Den går fra null til to kosinus til tetta. Slik som det. Og bare for å sjekke at det her faktisk er vi kan jo flytte den tilbake hit, siden det var det området her. Så kan vi jo bare sjekke at arealet i den sirkelen blir pi. Så hvis vi bare tar det her borte, så ser vi her at R-en skal gå fra null til to teta, så nå må R-integralet være innerst, siden vi har teta i grensene. Så, så tetaen, den skulle vi integrere fra null til pi, var det vel? R-en fra null til to sier at det er tetta. Vi skal integrere funksjonen én, og når vi setter inn da, så blir det R dr det er tetta. Det første integralet her, det blir jo veldig greit. Det blir med hensyn på R, så da blir det en halv R i andre. Så vi har integralet fra null til pi utafor. Og så blir det en halv R i andre, Og grensen her, det er null og to sinus til teta. Og så må vi ha det teta, plutselig. Setter vi inn grensene, så ser vi at det setter vi null, så får vi her null. Setter vi inn to sinus til teta, så får vi fire sinus i andre teta. Den skal ganges med en halv, så det blir to. Så det blir da integrale fra null til to til pi, av to sinus i andre theta, det theta. Så for å løse det integralet her, så kan vi bruke en trigonometrisk likhet. Så To sinus til andre tetta, det er det samme som én minus kosnus til to teta. Vi integrerer med hensyn på tetta. Om vi integrerer her, så blir én det blir til tetta. Og cosinus det blir til sinus. Og så har vi to tetta inni kjernen, så vi må gange med en halv. Så det blir en halv sinus til to teta. Og grensen her, det var null og pi. Setter vi inn null for teta, så, så får vi sinus til null, som er null. Setter vi inn pi, så får vi sinuset 2 pi. Det er også null. Setter vi null for teta, så blir det null. Så det ene som står igjen her, det er pi. Så setter vi inn pi for teta. Da får vi pi. Og det er svaret. Og det her, det var løsninga av integralet. Så arealet av den sirkelen som vi hadde her borte, det var pi. Så vi ser at det her stemmer. Arealet blei det samme. Og selv om det blei litt mer knot å beskrive det området med polarkoordinater, så ville fortsatt det integralet her bli mye lettere med polarkoordinater enn om vi hadde prøvd å beskrive det området her ved kartesiske koordinater. Så det var litt hvordan beskrive andre typer sirkulære områder, der senteret ikke er i orgo, ved hjelp av polarkoordinater.